Norge sitter på en verdifull skatt av olje, skog, fisk, vann og andre naturressurser. Norge er et demokrati, noe som også er en verdifull skatt. Nordmenn tror at den beste måten å beskytte demokratiet på er demokrati i seg selv. Og når skjebnen har gitt deg det som er vakker, må du ta godt vare på det. Generelt er Norge et av de mest fullkomne demokratier i verden. Trondheim ble grunnlagt i året 997 og var hovedstad i Norge frem til 1217, og er et godt eksempel på demokrati. I likhet med alle norske byer og kommuner har Trondheim lokalt demokrati. Det er enkelt å administrere et land med diktator eller som er under militær kontroll. Å styre et land demokratisk er mye vanskeligere. Hva kjennetegner demokrati i Trondheim, og hva er viktigst for å være i stand til å kontrollere og administrere Trondheim på en demokratisk måte? Trondheim det er jo en forholdsvis stor by i Norge, men en liten by i Europa. Norge er et forholdsvis ungt demokrati, men et ganske modent demokrati. Det å styre i Trondheim, og for min del da, som rådmann, er jo at jeg forholder meg til et bystyre og et formannskap. Og vi vedtar et budsjett en gang i året, og vi prøver å gjennomføre alle de målene og de tiltakene som det budsjettet sier. Som gjelder på oppvekst og utdanning, barnehage, skole, helse- og velferdssenter, kultur, idrett, og også det som vi er nødt til å ha i en by, som vann, kloakk, veier og alt det som skal til for at en by skal fungere. Jeg rapporterer tilbake da, til formannskapet og bystyret på ståa gjennom året, og så justerer man også mål og kommer med nye forslag og tiltak. Og da har jeg en administrasjon rundt meg og ca. 14 000 ansatte som gjør jobben. Og så gjør vi ganske mye jobb i samarbeid også med våre samarbeidspartnere på universitetet, i næringslivet og ellers. Byggingen av demokrati i Norge var ikke en enkel prosess, men det krevde mye innsats og stort offer. På Kristiansten festning i 1940, begynnelsen av andre verdenskrig, har henrettet de nazistiske okkupasjonsstyrkene 30 motstandsmenn fra Trondheim som gjorde alt for å motstå den nazistiske okkupasjonen. Det å forsvare landet og motstå okkupasjonen er i seg selv et forsvar for demokratiet som en nasjonal og menneskelig verdi. Hvordan er situasjonen når det gjelder demokratisk politisk deltakelse blant innbyggerne? Kan du si noe om omfang, karakter og konsekvenser? I Trondheim så har vi en rekke politiske partier. Det er snart valg, og da er det mulig å stemme på det partiet som man mener er mest likt de verdiene og det man står for selv. Og det er jo et flertall i dag som består av flere politiske partier. Jeg opplever at det er stor politisk interesse i Trondheim, stor politisk deltakelse. Vi har også et ungdommens bystyre med ungdom som kommer med forslag på tiltak til bystyret, og vi har et studentråd. I tillegg så har vi en betydelig innbyggermedvirkning, det vil si at vi ber folk om å si meningen sin når vi skal i gang med tiltak i deres bydel. Vi skal i gang med nye store tiltak i byen. Så er det behov, tror jeg, for å fornye demokratiet. Og vi har et forslag nå til politisk behandling, der vi legger fram forslag til hvordan skal vi involvere innbyggerne våre enda mer i å bestemme i det som skal skje i byen vår.
Og så er vi jo veldig opptatt av at de som flytter til byen vår, også skal involveres i det demokratiske arbeidet. At de er med i politikken, at de blir med i råd og utvalg, at de deltar i idrettslag og organisasjonsliv. Og det er kjempeviktig for oss, fordi at det at vi får nye innbyggere gjør byen vår mer mangfoldig og spennende, men da må vi også sørge for at de har en stemme. Vi har jo som et av hovedmålene våre at vi skal være en inkluderende og mangfoldig by. Men da er det ikke nok bare å være innbygger her, da må man også være med å bestemme, og vi skal legge til rette for at det er mulig. Det norske demokratiet er basert på at alle er frie og likeverdige borgere med rettigheter og plikter. Det var en lang prosess som førte til at Norge ble et demokrati.